matallergier og intoleranser kommer I mange former, og det kan være vanskelig å stille en sikker diagnose. Men for Maria her det enkelt. Hun har nøtteallergi. Når en nøtteallergiker får I seg for eksempel en peanøtt, aktiveres kroppens immunforsvar. Og da skjer dette. Det vanskelig å forutsi hvor sterk reaksjonen blir når en allergi fremprovoseres. Selv om Maria ikke har den mest alvorlige formen for nøtteallergi, risikoen til stede for anafylaktisk sjokk, som vanligvis medfører død om man ikke behandler det raskt. En sånn risiko kunne vi selvfølgelig ikke utsette Maria for, men omtrent sånn ser en soleklar allergisk reaksjon ut.